Edvard, hvor godt smaker 3 poeng I Tromsø? Nei, det lenge siden jeg smakte noe så godt. Det var kjempedeilig, og tror vi trengte en sånn god seier. Det var en veldig god andre omgang, synes jeg. I perioder god første omgang også, men andre omgang kjempebra. Hva som gjør at første omgang kun god I perioder, mens andre omgang litt mer god? Nei, jeg synes vi litt mer fremoverrettet, og vi presser dem mye hardere og mye bedre. Jeg føler vi går mye sammen og litt mer fremover da, I andre gangen. Og da blir det lettere å vinne ballen I bedre posisjoner, og vi mye roligere med ballen, synes jeg. Og målet ditt kommer jo litt ut av det. Vi vinner ballen høyt, står høyt der, og så triller den ut til deg. Hva tenker du når ballen spretter mot deg? Jeg tror jeg tenkte med en gang Adam fikk en, at hvis jeg får noe, så jeg en touch og legger til rette, og så prøver å fyre av et skudd, og så går den inn, og da litt overtenning, men veldig deilig. Ja, for overtenning, det vel dagens raskeste spurt der, fra 6-meterstreken og til benken? Ja, jeg har lyst til å se hvor fort jeg sprang der. Jeg blir ikke overrasket hvis det var min raskeste spurt I løpet av 90 minutter I dag, men det kanskje ikke sånn det skal være, men det bryter jeg meg om I dag. Og så jubelen etterpå, fant jeg broren din på tribunen her, og det må ha vært artig. Ja, kjempeartig. Jeg prøvde jo å finne ut hvor den satt da, før kampen, men jeg fant den aldri, og så skjer jeg den etter kampen der. Klar for en klem, og det var kjempegodt å se. Og hvor artig å juble foran det som par og 20 Rosenborg-supporterne, Jørgen, som laget bra med liv. Ja, helt nydelig. Du får sånn god følelse inn igjen når du ser hvor glad de og vi spillere så glad for at de kommer og støtter oss, og så får vi den gode seieren her foran dem. Det helt nydelig.